Hei og velkommen til underholdningsnyhetene. Vi starter med at YouTube de lanserte i dag sin nye strømmetjeneste for musikk. Tjenesten den er nå tilgjengelig i blant annet USA og Australia, og planen er at den vil komme til Norge i løpet av året. Og det er ventet at tjenesten vil utfordre aktører som Spotify, Tidal og Apple Music. På plass i studio, Hans Petter Nygaard Hansen, som er teknologiekspert. Velkommen til deg. YouTube, kan du først forklare hvordan dette vil se ut? For de vil utfordre type Apple Music, Spotify, men også Netflix og HBO. Ja, altså hvis vi begynner bare med YouTube i dag som en musikktjeneste, med, altså finansiert gjennom reklame, så er YouTube i dag større enn Spotify og Apple Music til sammen. Og YouTube Premium, som nå skal lanseres, vil rett og slett da gjøre det mulig å abonnere på musikken i stedet for å la den bli finansiert gjennom reklame. Så du kan få en reklamefri YouTube-opplevelse for musikk, men også for video. Det er det ene. Og det andre er at de kommer til å legge til rette for at du også da kan laste ned musikken eller videoene dine, slik at du kan spille det av offline. Og du skal også kunne da, for det er jo irriterende for mange som da kanskje lager en fet spilleliste på YouTube, at du må ha YouTube-appen oppe. Nå kan du også da la den spille av i bakgrunnen, blant annet. Mm. Men hva betyr dette for de andre store aktørene? Det betyr jo at de får enda større konkurranse. Det er bra for musikkartistene at den tjenesten her kommer. For etter hva jeg husker jeg leste, så tjener cirka en artist per låt $1 på YouTube, finansiert gjennom annonser nå i dag, mens på Spotify og Apple Music så tjener de kanskje et par og $20. Så det at vi betaler for den musikken, fremfor at vi betaler med øynene våre for å se irriterende reklame, er bra for musikkindustrien. Men de skal produsere originalt innhold også? Ja, det skal jo alle gjøre, fordi alle aktører som da Apple Music, eller Apple, Google, Facebook, Netflix, HBO, de er jo avhengig av at de har noe som ikke alle andre har. Og det er jo måten å få deg inn på, og når de først har fått deg inn som en betalende abonnent, så er det lettere å beholde det også. Mm. Men hva betyr dette for oss som forbrukere? Ender vi opp med å kjøpe masse nye abonnementer, eller er poenget å dra oss inn til én aktør der vi får alt? Ja, de vil jo det da. Altså, Google har jo valgt for eksempel nå å blokkere en del tjenester som Amazon tidligere hadde tilgang til. Nå er ikke Amazon et sånn sett et issue eller et problem i Norge enn så lenge. Utfordringen vår er at vi blir jo sittende og abonnerer da på TV2 Sumo, HBO, som du sier, Netflix, YouTube, og så hvor mange abonnement har mamma og pappa råd til å betale for barna? Det er jo det ene, og det andre er at det blir så utrolig mange fakturaer. Jeg tror det her representerer også store muligheter for telekomselskaper som Telia og Telenor, og også da Get og Kanal Digital, til å bøndle disse produktene inn i deres portefølje. Så her vil vi se en stor endring i strømmetjenesten i løpet av de neste årene? Du ser jo en stor endring allerede, for at vi kjøper ikke lenger musikk, vi kjøper ikke lenger filmer og tv-serier, vi abonnerer i større og større glad på alt det vi konsumerer. Hans Petter Nygaard Hansen, takk for at du delte kunnskapen din med oss. Så skal du høre at Norwegian Wood avlyser årets festival.